Ja, velkommen til del 2 av Brighton spesial med Ronny Aukrust fra supporterklubben i Norge. Ja. Vi har fått snakket godt og vel, men det jeg lurer på er Brighton. Hvem kan fortelle meg litt? Klassisk Brighton-supporter. Du fortalte at du har vært opptatt av klubben siden 1992. Og nå har du jo, i hvert fall siste året, vært med på en veldig morsom reise. Men hvem i Norge, eller i Sverige, Danmark, hvem er som blir Brighton-supporter? Nå er det heldigvis langt flere enn det det var før. Men når vi startet dette her i 2017, da var jo den klassiske Brighton-supporteren, han var jo da middelaldrig mann som hadde holdt med Brighton siden begynnelsen av 80-tallet, når de var oppe i Premier League sist. Og gjerne hadde valgt Brighton da, fordi at alle andre valgte United eller Liverpool eller en av de andre store. Så det var liksom antimotsetningen da. Så det var veldig mange av den litt eldre fotballguiden som var Brighton-supporter i Norge da vi startet. Du skulle ha den gode gamle engelske fotballsjela? Ja, helt riktig. Ja. Så har det heldigvis justert seg. Og mye av det som skal til for å tiltrekke seg nye medlemmer, det er jo at klubben din er på TV. Og sånn det har vært tradisjonelt før korona, så har det jo vært en kamp i uka, eller to kamper i uka, som har blitt vist på TV. Og gjerne ikke Brighton, så sant vi ikke har spilt mot de store klubbene. Og da er det vanskelig å få nye tilhengere, når du ikke viser deg frem. Og med korona, så ble jo alle kamper fra Premier League vist på TV. Og igjen da, Brighton, og Endre hadde jo også begynt å spille god fotball, så det var underholdende å se på. Og det har jo forsterket seg opp igjennom, så vi har fått mange nye og unge supporter også. Så vi opplever at veksten øker jevnt og trutt, og det er veldig gøy å se. Også med barn og ungdom, faktisk. Da er det sånn, bare nysgjerrig hvis du har det, da er det sånn, hvor mange medlemmer har dere i Norge nå? Sånn, nå er vi 85 medlemmer, og vi dekker hele Norge, ja. Men vi har et par store grupperinger i Bergen og Trondheim. Og så er vi selvsagt ganske mange rundt Oslo, men vi har Troms og Finnmark, vi har Sør-Norge, vi har Sverige og så videre, så vi dekker faktisk hele Norge, og det er bare både gutter og menn, altså, nei, unnskyld, menn og kvinner, ja, som er medlem, det er ikke bare mannfolk, ja. Så det er veldig gøy å se. Men møtes dere, har dere sånn, møtes dere en gang i året, arrangerer dere turer? Vi har ikke helt kommet til den turen enda. Vi har snakket om den, men både korona har stoppet oss når vi har prøvd å planlegge, og litt andre type ting. Så det er jo målsetningen at vi skal begynne å arrangere medlemsturer. Ellers så er det jo noen ganger at vi møtes i Oslo og går på pub og ser på fotballkamp. Og jeg vet at de i Bergen og de i Trondheim, de er også veldig flinke til å møtes til å se kamper sammen. Ja. Hva er Brighton-klubben i Oslo da? Vi har vært på Bohemen, stort sett. Det er der vi har sett fotballkampene. Der er det jo god stemning, uansett hvilket lag du holder med. Så vi trives der. Ja, så bra. Ja, det er midt i gryta. Ja. Men da har du opplevd en antall økninger, da, sånn, men da vil du si at det var relativt litt ensomt i 2017 når du startet med dette her. Det var ensomt, og jeg var jo den som tok initiativ til å starte denne supporterklubben. Og det var jo da å begynne å samfare Facebook for å se hvem som var ivrig rundt kamper. Det var ikke mange. Men vi var jo noen, heldigvis, og det har jo blomstret ut. Og man har jo venner av venner og så videre som blir kjent med dette. Så sagt og sikkert så har det gått oppover. Det er en ganske fin nettside. Koster det noe å være medlem av supporterklubben? Det er jo selvkost det handler om. Så vi har 100 kroner i året som et medlemskap, og det går jo til å drifte det vi trenger av medlemssider og sånne ting da. Ikke noe, hverken mer eller mindre. Så er jo målsetningen at vi skal jo være en veldig god supporterklubb. Så vi har jo tradisjonelt innført medlemsfordeler til medlemmene våre. Og vi har hatt avtaler med hotellkjeder i England, flyselskap for billigere fly og diverse.
Og det er ting vi ønsker å jobbe videre med. Og i tillegg så ønsker vi å få et medlemsblad når vi er mange nok til å kunne lese det. Ja. Det koster jo litt. Det er en helt klar oppfordring da, til at hvis du sitter litt på gjerdet og holder med Brighton, så er det å gå inn der og melde seg inn. Ja, og det er ikke noe farlig for å bli kalt medgangssupporter når du melder deg inn i Brighton. Det er ingen av oss som er medgangssupportere, selv om du melder deg inn nå. Det handler om å se god fotball. Vi suger litt på karamellen akkurat nå, så vet vi at det kommer tøffere dager, men så lenge vi skal spille den fotballen vi gjør, så skal det være gøy uansett. Du skulle si noe? Nei. Da er vi jo også litt videre til noen, hvis vi ser på da, klubben, altså hvis man da gir litt løs på den der transfer-markedet da, du snakket litt om at eieren er en gammel gambler, det ser man jo hvis man ser på transfer-markedet da, i hvert fall hvis man tar for seg de to siste årene, så kan man jo se her at for eksempel, da solgte, altså sesongen 2022-23, så solgte Brighton for 138,9 millioner euro. Så kjøpte de da for 55,7 millioner euro. Ja. Og i 2023-24 så solgte de da for 189,5, og så kjøpte de for 98,2. En ganske, ganske god plusside på den, det transfermarkedet der. Det er absolutt et godt regnestykke. Ja. Og det har jo vært en del av filosofien bak det hele, fordi Brighton er jo ikke den klubben som har hatt best økonomi i utgangspunktet. Koronaen var jo tung, blant annet, med lave inntekter. Men man har jo sett utenfor de vanlige markedene når det gjelder nye spillere, men samtidig sett på egenskapene de har, og at de vil prestere i klubben utifra modellene man jobber etter. Og da blir det jo igjen da, altså når klubben da leverer, så blir man jo attraktiv for å bli kjøpt, disse spillere, og det er jo mange spillere som har fått inn for null og ingenting, og opp til noen få 100 kroner omtrent, som har blitt solgt for høye summer, altså vi snakker om overgangsrekord i England med Caicedo, en spiller som ble kjøpt for, hva var det, 28 millioner noen år siden. Ja, grunnen til at jeg biter meg merke det er jo det at altså, jeg har tatt kun de to siste årene, egentlig, fordi at det har vært de siste to normalårene etter korona, så det er alt annet på en måte teller ikke helt, da. Men det må jo være kanskje en av Englands mest likvide klubber, da, med hensyn til antall nuller på kontoen. Ja, nå har det jo gått veldig i været, selvsagt, på grunn av det vi ser med spillesalg. Mm. Det er det jo ikke noe tvil om. Så nå er det en veldig sunn økonomi, og jeg tror man snakker om at Brighton omsetter for klubben sin del og lokalsamfunnet for over 600 millioner pund i året. Det er mye penger. Mm. Ikke noe tvil om det. Så nei, men Tony Blum, jeg tror han sitter ved det forhandlingsbordet, er ganske tøff å møte når han skal selge et spiller, og eller også for så vidt kjøpe. Og det har jo vært ganske høye budkriger om disse spillere, hvor man har startet ganske lavt. Og man egentlig, sånn som Caicedo ble vel egentlig solgt til Arsenal, i hente media i hvert fall, for 70 millioner da i januar 2023. Og så har man is i magen, og sier at du blir her et halvt år til, og så skal du få gå. Og så får man altså nesten 50 millioner pund ekstra. Det er mye penger. Og samme var det med Ben White for et par år siden. Man ville jo, eller det var jo bud på 30 millioner fra Leeds, men man valgte å ha is i magen og beholde Ben White i troppen, selv om man kanskje fryktet at han skulle være utilpass eller ikke ville være der. Og så går han da et år etterpå for dobbeltsum. Lages det da sånne gentleman's agreement da? Jeg tror nok det har vært gjort en del tilfeller, sånn som med Caicedo, så tror jeg nok det har vært helt klart det, for å få han til å forholde seg rolig da etter det. Sammen med McAllister, som gjorde det veldig stort i VM i desember i fjor, kommer tilbake til Brighton som en verdensstjerne. Selvsagt alle klubber ville ha han da, og han kunne jo fint gått i januar. Og så tror jeg man sier det at du får lov til å gå, men vi skal fullføre denne sesongen på en god måte. Ja, han var over. Jeg synes jo det at det var et skup fra Liverpool da. For han synes jeg glapp, altså sånn, hvis man skal sammenligne han og Caicedo, så synes jeg han glapp litt billig. Mm.
Men er det fordi at avtalen allerede var gjort i forkant? Det var nok en klausul i den kontrakten, tror jeg, som lå til grunn. Så, ja. Jeg ser jo prisen for spillerne har jo skutt i været jo bedre de spiller. Det er jo en naturlig prosess, men det er liksom, jeg føler liksom Tony Blum bare slår i bordet, men se spilleren dere får da. Bare se match et match, produserer. Mm. Og da, det blir 10 millioner mer da. Ja. Det er jo så enkelt. Ja. Jeg tenker det er ikke, jeg tenker den eneste overprisen er jo Cucurella, som var god i Brighton, men i Chelsea ikke så veldig god. Han er vel på vei bort allerede, jeg snakker om, så ja. Får kjøpe den tilbake da, med vesentlig mindre pris. Ja, det er ikke sikkert vi vil ha han tilbake. Nei, det er en annen sak. Han, ja. Altså, han spilte jo veldig bra. Han ble jo kåret til Brightons beste spiller den sesongen han gikk til Chelsea. Så man er jo ikke overrasket over at Chelsea var nysgjerrig på han. Men altså, det er som det har vært i Brighton. Altså, du kvitter deg med en god spiller, og så kommer neste mann og enda litt bedre. Han har vel en sånn pågående sak også, etter det jeg skjønte. Husker ikke helt hva det var. Nei, det er ikke jeg sikker på. Men er det, men det, ja, sorry, nei, det vet jeg ikke, men det er Estupinian, så nei, er det ja? Da skjønner jeg det. Nei, det er bare jeg glemmer det. Ja. Og nå så vi jo Lamptey, fikk spille på den plassen nå mot United, og vanns beste etter 2 år på sidelinja med skader. Ja, hvem trodde det? At han kunne spille venstrebekk også? Det er jo ganske sykt. Ja. Han synes jeg bare er rågod, ja, faktisk. Han savnet han et år, etter at han har ordentlig sansen på. Og det, ja, jeg synes han, jeg håper han kommer ut av at han skader meg litt da. Det er kjedelig når man har så gode spillere, og de blir ruset for skader i så lang tid, og man er såpass ung nå da. Så det er, vi får håpe at det går greit. Men er noe, spør jeg sånn om vi først er litt, er det noe gjeld i klubben der? Jeg tror ikke det er noe gjeld i klubben, sånn som jeg forstår det. Jeg kjenner ikke alle detaljene rundt det, men man har jo gjort strategisk lure grep over tid, bygd opp stadion fra 2011 når Tony Blum kom inn et par år før. Så jeg er ganske sikker på at det er veldig sunn økonomi, og at det meste nå er på en måte profittmessig da. Man har jo også jobbet med lave budsjetter på lønninger i klubben. Det har aldri vært gode lønninger for spillerne der. Sammen med overgangsmarkedet da, hvor man har kjøpt billig og solgt dyrt, så nå er det blitt en veldig god økonomi som gjør at man kan kanskje se litt annerledes da, men nå satt vi jo overgangsrekord i sommer med spillekjøp, 34 millioner pund. Det er jo småpenger i forhold til hva mange andre klubber betaler for sine bedre spillere. Der toucher du inn med en sånn, litt sånn viktig sak, for dette, det er klart, det er jo altså når man har en klubb da, som presterer godt over tid, og de andre klubbene får med seg at her har man en klubb som faktisk nå har penger, så løfter man seg selv inn i en annen liga da, sånn rent kjøpsmessig. Og da havner man jo litt sånn i det dilemma som kanskje Liverpool da gjorde litt på sensommeren her, hvor de plutselig måtte ha en spiller da, hvor da klubbene da, men vi vet at du har fått masse penger for han og han, så vi vet at dere har penger nå. Så nå kan vi ha x antall penger for han, du, det vi har. Og det vil jo være, kallet litt sånn dilemma som kanskje Brighton også møter. Det er ikke sikkert dem på en måte med, har en annen taktikk og handler da heller et annet sted. Kan det selvfølgelig være, men ser man antydninger av at det er ikke greit, man vet nå at det er en klubb med sunn økonomi. Kan de spillerne som kommer da kreve høyere lønninger, altså ser man at kostnadene har gått litt opp, eller klarer man fortsatt å være den, kallet litt sånn grasrotklubben som man som... Det blir jo litt spennende å se akkurat på den endringen av kultur som det kanskje kan stå overfor. Tror du samtidig man klarer å være down to earth på akkurat de tingene, men naturlig nok så vil spillerlønningen måtte øke noe, ellers så forsvinner jo spillerne av egen vilje. Det er jo konkurransemarked, helt klart. Vi må jo beholde en stamme for å kunne overleve. Men når det gjelder nye spillere, så klart det, så tror jeg det at det er såpass stort marked der ute, at du har gode forhandlinger uansett. Og mange spillere vil kanskje gå til Brighton som et utstillingsvindu. De vet de kanskje har større sjanse for å lykkes der enn i en litt større klubb. Du bruker det som et springbrett videre da. Og forhåpentligvis da høyere lønninger, og det er jo sånn vi vil ha det også. Vi vil gjerne ha en spillere som vi kan utvikle, få til å bli gode, og så er en del av filosofien å kvitte oss med dem når prisen er riktig. Ja, og der man ser man jo også da, altså, en ting er jo det spillerkjøpet man gjør, en annen ting er jo det man kvitter seg med, og noen av spillerne da får man jo veldig godt betalt for.
Men så ser jeg det at det, altså, i 23-24 sesongen så kvitta Brighton seg med 33 spillere. Litt sånn både frigitt og på lån og rene salg. Men og, i 2022-23 så var det ca. 50 spillere som de kvitta seg med. Igjen da, salg, frigitt, lån. Og det er sånn, antallet der overrasker meg. Det kan godt være at det bare er jeg som er uviten og dum akkurat der, men jeg var inne og tittet på et par av de andre klubba, som er vesentlig større, at antallet mennesker da, som er inn og ut, er ikke like høyt. Og det forteller meg litt om at de har et akademi da, som er ganske så bredt og velfungerende, og da må de jo ha, som igjen da, er, som vi ser, har, de klarer å ha liksom nok mennesker å plukke fra, som gjør at man liksom får satt den stallen man trenger. Mm. Og der tror jeg Brighton har vært i en særkasse i England, når det gjelder det å ha et akademi og tiltrekke seg unge spillere, utvikle de, for å se hva de får ut av de før de på en måte går videre. Vi har jo hatt en del norske også, blant annet Leo Østegård var jo en del av det akademiet. Victor Gyökeres har jo vært en del av det akademiet over tid, og gjort det bra der. Men en del av den filosofien handler jo om at de skal også lånes ut til andre klubber, gjerne i første divisjon eller andre divisjon, for å få god matching. Og så se om de blomstrer og kan være en del av Brighton i fremtiden. Så det er en langsiktig tenking også. Det er gjerne mange år at du er i det akademiet, før du på en måte enten får et go eller no go. Sånn som Leo fikk en no go da, i sin tid. Ja. Sånn som Østegård da, men har du noe liksom i prosessen, vet du liksom hvorfor? Fordi altså, han er jo, han, eller var i hvert fall en spillende stopper når han dro til Brighton, og var jo ledestjerne i U-landslagene til Norge, og var jo liksom tippet som liksom the next big thing da. Mm. Er det liksom bare det at han falt igjennom liksom? Er det... Jeg hadde litt dialog med Leo underveis der, og jeg hadde jo veldig tro på at Leo skulle slå igjennom i Brighton, og at han var en av de som ville komme etter Shane Duffy eller Lewis Dunk, når de begynte å passere 30. Så skjedde ikke det. Han var jo på noen utlån. Noen av dem var jo vellykka. Han var jo Coventry, han var jo i Tyskland, og ble jo kåret til årets beste der, hvis jeg ikke husker feil. Veldig lovende, men han nådde ikke helt opp internt i Brighton, og Leo var nok veldig opptatt av å få spille førstelagsfotball, og ikke sitte på benken, sånn som han risikerte å være i Brighton, med å være tredje eller fjerde forsvarsspiller. Så det var nok litt hardt mot hardt, tror jeg, fra begge parter på det. Så kan det nok være at han kanskje ikke føltes bra nok med ballen i beina til å være nærmere enn førstelagsplass da. Mm. Spesielt når Potter kom inn i bildet og ville ha med spillende fotball. Mm. Men det er jo, vi snakker jo om kjøp og salg og sånn, og det er jo, de kjøp, altså salgene er jo ofte, altså det er jo ukjent, altså, sånne ukjente spillere som har blitt veldig store i Brighton, som man har solgt for gode penger, men det er spillere man kjøper inn. Altså det er jo ofte navn man egentlig ikke har hørt om eller vet så veldig mye om da, selv om man følger med ganske mye på fotball. Og det er også litt den der, sånn som Gilmore fra Chelsea da, som da under Lampard hadde et veldig stort navn, dro til Norwich på lån, gjorde ikke så veldig godt, og så nå drar han til Brighton og har gjort det er ganske ok. Og det er liksom navn som man ikke vet om, men som man også spiller det som man vet har potensialet, som får en mulighet til å skinne da, som kanskje det er sånn, som du sier, et utstillingsvindu da. Jeg tenker liksom, klarer du å holde på det her, så kommer det liksom bedre og bedre spillere til å komme, eller større og større talenter da, blir mer riktig å si. Og jeg er liksom sånn, jeg husker nå Haaland dro til Salzburg, blir vel riktig, og det blir liksom en sånn klubb, altså. Jeg ser for meg liksom at Antonio Nusa, som liksom er Norges store nye greie, kan dra til Brighton, spille der en sesong eller to, og så gå videre til en gigaklubb da. Men nå er det jo andre gigaklubber på banen da. Men, altså, og det er det som er så spennende, fordi dem, nå så er det litt sånn, hvor vil vi hen? For nå har jo liksom åpnet seg så mange dører for dem da. Så det blir utrolig spennende å se hvilke valg de gjør da. Nå har jo Brighton blitt en fantastisk utstillingsvindu da. Og
nå også vil levere på resultater, altså, og er på kanten til å definere som en skikkelig toppklubb, ja, etablert toppklubb, så er jo på en måte spørsmålet, hva er neste nivå eventuelt? Altså hvis du klarer å gjenskape det å spille i Europa etter flere år, for eksempel, altså det er vanskelig å bli så veldig mye større enn det etter hvert. Jeg sliter jo litt med å si oss i Champions League, vil jeg merke, men at vi kan klare Europa League, Conference League flere år, det er ikke utenkelig. Topp 5 i år? Det hadde vært en drøm. Ja. Det er det der, da. Da er vi der. Ja. Det er lov å, det er ikke sikkert man tror, men det er lov å hoppe. Ja. Så det er, nei, det er morsomt. Det som slår meg er jo det at det er ikke en klubb som har litt grann på stell. Det er ikke at de har alt på stell. Det er ingenting som på en måte er gærent der. Og som i hvert fall lekker da, til media. Og jeg tenker bare det at det må være ufattelig deilig. Og snakker jeg fra et United-perspektiv, at det bare som klubben får lov til å jobbe i ro og fred, og bare plukke resultater i hjemlig liga. Ja, det er fryd. Og jeg tror jeg nesten skal bruke et uttrykk som Nils Arne Eggen hadde i sin tid, at her vet til og med vaskeskjæringen når jeg skal gå på løp. Jeg tror egentlig det er så på stell i Brighton. På veldig mye, og så alle vet hva de skal gjøre, enten om det er administrasjon eller om det er spillestil. Det virker veldig organisert utad. Det er fortsatt en liten klubb. Det er kort vei fra kalde supporter til Paul Barber, som er daglig leder. Og Tony Bloom er jo en av supporterne, så du kan snakke hele veien, liten administrasjon. Og det er jo også litt gøy i en så stor klubb, da. Men det har kanskje litt noe av det også, for det har blitt veldig mye på kort tid for veldig mange. Du har ikke hatt det store apparatet til å håndtere alt det som dukker opp på bordet når det blir plutselig snakk om gode resultater i Premier League, Europa, klubb og spillerkjøp og sånne ting. Altså, ja. Så man har sikkert hatt en læring der også, men jeg føler jo at alt er på stell, og veldig ryddig klubb, det er lite negativitet rundt både spillere og klubben. Man føler liksom at Brighton gjør noe for samfunnet og gir noe tilbake. Og de som bor der er jo selvsagt veldig stolte av det de opplever. Og fanskaren rundt omkring i verden øker jo, og Brighton blir jo mer kjent. Men vi snakker liksom om kjøp, jeg blir i en sånn nysgjerrig, sånn, du ser jo dette på et helt annet perspektiv enn oss da. Jeg husker når du solgte Sanchez, eller om han gikk gratis, jeg husker ikke helt da, men, og da brukte du Jason Steele, som jeg liksom, jeg føler jeg alltid har vært annen keeper. Og så hentet de Verbruggen i sommer, og da på fantasyen så tok jeg inn Verbruggen, fordi jeg tenkte at han da skal være fast, men så bruker de Jason Steele, og jeg er liksom sånn, er det en, hvordan skal jeg forklare det? Jeg føler liksom, når de selger en spiller, så har de alltid en dekning internt, eller så henter, og så henter en forsterkning eller en som liksom kan kjempe sånn cirka likt i hvert fall. Men er det noen spiller, ja, ledelsen så blir det jo selvfølgelig Tony Bloom da, men er det en spiller du tenker, hvis vi mister han, så mister vi liksom, fordi jeg tenker Lou Dunk, som har kaptein så lenge, en ledestjerne, ikke nødvendigvis mest spillende og altså beste spilleren, men er en viktig del av laget da. Er det en type du tenker at, oi, hvis vi mister han, så er det litt farlig? Jeg vet ikke om jeg tør å nevne navn lenger, for de navnene jeg har nevnt de siste årene, de har vi mistet. Ok, ja. Skal være forsiktig da. Ja, jeg tror vi skal være veldig forsiktige, fordi kan du bare ta det siste eksempelet, Caicedo. Jeg sa jo før fjoresesongen, han er helt klart vår viktigste spiller. Han er hele balansen i laget. Det har han vist to sesonger, etter at han tok over for Bissouma, som også var det samme stjerna, egentlig på midtbanen. Han som demmer opp alt. Og jeg sa at Bissouma visste vi hadde, så er vi ille ute. Så kom Caicedo og var bare enda bedre. Og jeg må innrømme at jeg var skikkelig nervøs når Caicedo nå forsvant. Hva skjer nå med balansen på midtbanen vår? Og så kommer Gilmore. Bare, what? Ja, du viste noen tendenser, men nå snakker vi om at du faktisk er opp og nikker. Og jeg klarer egentlig ikke å finne den spilleren da. Vi klarer, ikke kan klare oss uten. Jeg kunne sagt Mitoma, men så
har vi plutselig Ansu Fati, som kan nok blekke den rollen. Nei, jeg vet ikke hvor mange angrepsspillere vi har, og det er jo en ting vi har skriket etter i mange år. Vi må ha en angrepsspiller som skårer mål. Nå har vi jo skåret flest mål, og de står på rekke og rad. Så spiller ikke Welbeck, så er det Ferguson som skårer, liksom, og hvis ikke så kommer neste mann. Det er bare å sette inn en spiller. Og sånn føler jeg at det er på alle posisjoner. Men han må vi prate om, han du nevnte der, Ferguson. Jeg nevnte en tidligere på der at det er ikke, det er helt, altså, når han hadde det hat-tricket sitt, det er helt unngåelig å ikke dra sammenligner mot Rooney. Det var min statement at det var noe som smilte her, men jeg tenkte at det, bare for den kampen, så må man gjøre det. Hva slags inntrykk har du, og hva, håper å si, hvilke forventninger har du til han som spiller? Utrolig spennende. Han er utrolig spennende. Har han blitt 19? Litt ut som han er 18 eller 19 nå. Han er jo purung, men han spiller jo som han var 10 år eldre. Han er så sterk i kroppen, han er så sikker på mål. Han viste det i fjor, når han endelig kom inn og fikk sjansen. Han skåret mye, og veldig rettet mot mål. Jeg trodde kanskje han skulle spille fast i år. Men nei da, vi har nok av alternativer som har det i rotasjon. Til og med på en spiller som Ferguson må roteres jevnt og trutt. Jeg tror han kanskje fort blir vår neste spiller ut. Ja. Og jeg tror vi snakker om ny overgangsrekord i England igjen. Hvilken klubb tror du? Jeg tror kanskje Tottenham står høyt oppe der. Og jeg trodde fort at han kunne forsvinne på slutten av markedet som var nå i sommer til Tottenham. Jeg hiver en United der, altså. Ja, det skal ikke se bort ifra det. Jeg kommer litt an på Høylund, kanskje. Hvorvidt han lykkes. Men Tottenham er jo den som peker seg ut når Kane forsvant. Helt klart. Jeg frykter jo at han forsvinner. Han kommer til å gjøre det. Men han er jo en fantastisk spiller som jeg håper vi kan nyte hele sesongen. Ja, han blir spennende å følge med på. Ja, det er jo, han hadde vært på fantasyen min, hadde det ikke vært for at, som du nevner, at det er den rotasjonen foran deg. Ja, og apropos det med rotasjon, du var jo inne om det med keepere, og Steele har jo som sagt alltid vært en annen keeper i Brighton. Og jeg også hoppet litt i stolen når plutselig Sanchez ble satt ut til fordel for Steele. Forklaringen er ganske enkel, det er jo ballen i beina. Så tror jeg Sanchez gjorde noe dumt, han aksepterte det ikke, at det skulle være en rotasjon. Ja, ja. For det var ikke snakk om at Steele var fast første keeper, det skulle være en rotasjon. De Serbi gikk jo og sa at de er jevnverdige keepere og kommer til å bytte på. Sanchez er jo en ekstremt god keeper, det er det ikke noe tvil om. Han er litt nonchalant, så han gjør noen tabber i ny og ned, i hvert fall i Brighton. Og han kjenner jo kalle det sin posisjon som keeper da, så at han fikk muligheten hos Chelsea, så beit han jo på den, han visste at det kom en ny klubb. Sammen med Forbryggen, som er sagt å være en av de fem beste talentene på keeperplassen i verden, der har jo De Serbi sagt at i år skal de keeperne roteres. De skal spille omtrent like mye. Det er veldig spesielt. Ja. Det er, man pleier liksom å ha en første keeper og en annen keeper. Ja. Det er veldig utradisjonelt i England å ha det sånn. Men jeg ser det litt på Arsenal nå også. Det ser jo ut som Raya kommer til å rotere litt med Ramsdale. Og det er klart det er et tett kampprogram, også for keepere. Jeg tror kanskje man må tenke sånn i større grad. Jeg tror kanskje vi kan se et lite skifte da, på den rotasjonen. Så den pep-rulletten som vi kjenner til, den tror jeg har bredt seg til langt flere klubber. Det gjør det vanskelig for fantasy i Premier League. Det gjør det veldig vanskelig. Ja, ja. Frustrerende. Finne de klubber som holder på det tradisjonelle enn så lenge, og så må vi bruke de spillene der. Du, forventninger til sesongen. Jeg er som gammel eiendomsmegler. Så kom inn til kundene, så var det samme spørsmål hver gang. Altså, hva håper du på å få av boligen? Og jeg visste det at alle kundene mine, de hadde tre tall i hodet. Det var det dårligste. Så var det dere egentlig tenkte at får vi dette, så er det greit. Og så var det champagneprisen selvfølgelig. Og den eksisterer selvfølgelig inni fotballen også med hensyn til plasseringer. Så ta oss gjennom dine tre. Ja, jeg tror det skal hardt gjøres å gå over det vi leverte i fjor med sjetteplass. Der er det et tøft marked altså. Så kan man jo bli overrasket og drømme jo om å gjenta en plass der da. Jeg tror ikke på Champions League. Til det er vi nok ikke gode nok over tid. Vi kommer til å bomme enkeltkamper i større grad kanskje enn noen andre klubber.
Så jeg vil jo si at sted mellom 5. og 8. plass er drømmen. Og helst da 5. eller 6. som tar oss i Europa. Ja, 5. plass da er det Champions League. Ja, er det det i år? Ja, i år er det det. Da drømmer vi om det. Og det, har vi flaks så kan det gå. Men vi vet at det er en tøff sesong. Vi vet vi skal spille både i Europa og i Premier League. Og da skal det levere på begge steder. Så får vi se hvordan vi håndterer det. Men drømmen, og kall det toppnivået vårt, da, det vil jeg si er 5.-6. plass, der vi havna. Og så er vi fornøyd alt over 10. plass. Og under det vi helst ikke snakker om, der har vi vært nok år før. Ja. Da snakker vi ikke om det. Da snakker vi ikke om det. Nedrykkskampen er kjedelig, det tror jeg mange vet. Hvis du skulle bare avrunde det da, med de to der, styrker og svakheter, bare sånn kort. Styrken er jo helt klart stabiliteten i laget, altså jevnheten i hele laget. At du kan sette inn en spiller, altså du har to spillere i hver posisjon, som ikke nødvendigvis er best individuelt, men blir best med i laget. Jeg tror nok det er det som kan ta oss både et steg videre og ikke minst beholde det, altså sørge for at vi er der vi er da. Kollektivet? Ja. Kollektivet er det viktigste. Svakheten er at vi er nok litt sårbare for endringer. Altså vi er et stort utstillingsvindu. Vi vet at vi kommer til å tape spillere og kanskje støtteapparat for den saks skyld, som er viktig for oss. Og det er en del av det vi skal, men samtidig så er det jo da en del av sårbarheten vår. At vi hele tiden må alltid være best på å finne den nye. Det er et tøft game, og alltid finne den beste der ute, som ingen andre har sett. Når du ikke kan gå i de beste markedene, altså de beste spillerne. Så jeg vet jo at de andre klubbene lærer jo av det vi gjør. De kommer jo til å se etter det samme som det vi gjør. Og kanskje vi får mer konkurranse på de samme spillerne. Og da må vi jo være helt der oppe da, for å klare å tiltrekke oss de spillerne vi vil ha. Ja. Da vil du utvikle nye konkurransefortrinn da, er jo det som er greia hele veien. Ja. Og ikke, vi må ikke stoppe opp heller, ikke sant? Du må jo stadig vekk ta et nytt steg. For fortsetter du å gjøre i dag det du gjorde i går, så er du fort ut av gamet. Du må finne på noe nytt. Og lykkes med det. Jeg har lært veldig mye i dag, og jeg synes det har vært superinteressant å ha hatt deg på besøk. Synes du det? Jeg er helt enig, og så er det liksom en klubb man, litt sånn som du sa i starten, men liksom, man vet om, men ikke vet nok om. Og det er litt kult å få litt innblikk i det, og det er jo, man har jo visst at det er en viss sånn, det er noe spesielt med dem, men så får man vite masse i dag, så det er utrolig kult. Mm. Og så er det jo en av de klubbene vi har snakket om i podcasten vår før, og som vi også heier litt på, fordi de er litt annerledes da. Det er liksom ikke, ja, så det er gøy. Ja, dere er ikke alene der, og vi får mange henvendelser fra supportere av andre klubber i England, som har Brighton som sitt lag nummer 2. Mm. Veldig mange har jo en ekstra klubb de følger med. Mm. Som regel så kanskje er det et non-league lag, eller ikke konkurranse med sitt eget, men overraskende mange sier at de på en måte Brighton, det er laget nummer 2, og det er på grunn av at det er så gøy fotball å se på. Ja. Men tror du det også har noe med at de liksom, altså de som holder med klubber litt nedover i divisjonene er jo da de som liker grasrota litt grann, og kanskje gamle storheter da. Tror du det er det at de liker at, ja de er ikke og si klysete, altså, men er litt sånn down to earth, og det er liksom ikke sånn at de er ute i mediene og skryter av det ene etter det andre, men er litt mer sånn fortsatt engelske. Engelske, ja. Liksom, ja. Jeg tror folkeligheten er mye i det, selvsagt. Og ja, vi er ikke de som går rundt på Facebook og skriker høyest at vi slo United eller Liverpool eller City. Ja, takk. Vi vet at neste kamp kan vi fort tape på den samme kampen, og da slår det oss midt i fleisen. Mm. Vi suger heller på karamellen når vi nå kan, og synes det er gøy å frydre oss over det, i stedet for å være klyset og homodige da, ute der. Det ganger ingen. Og jeg tror som Brighton supporter, så er det en av de få som kan gå rundt på enda bortekamp med drakta di, og ha det gøy. Mm.
Uansett om det er på Old Trafford eller Anfield, så blir du tatt godt imot som Brighton-supporter. Det eneste stedet du ikke kan dra er Selhurst Park med Crystal Palace. Mm. Der kan det bli bråk. Men hvorfor det? Er det liksom noe sånn... Er det en hat... Altså, jeg bare visste ikke at det var noe... Er det noe rivaleri der som jeg ikke har fått med meg, liksom? Den rivaliseringen er en av de verste i England, faktisk. Og det er jo egentlig litt overraskende. Det er mange som hever øynbrynene når vi sier det. Ja, det er fire nå. Fire øynbrynene nå, ja. Johnny Aukrust, det er rett og slett en bombe her. Det er nok ikke bombe for oss som er midt oppe i den bataljen der, men for mange så er det det, og det er ulogisk. Men det kalles M23 Derby. Og det handler om motorveien mellom Brighton og London, da, som går via Croydon Park, hvor Crystal Palace er. Det er jo to klubber som en periode møttes ganske mye, og de kniva om det samme opprykket eller nedrykket mot hverandre. Men det er jo ganske lang avstand. Men samtidig så var det den klubben som var nærmest Brighton i avstand allikevel. Men rivaliseringen, den oppstod med at to tidligere Tottenham-spillere, som ikke var veldig gode venner i Tottenham, møttes, eller ble manager for hvert sitt lag. Og vi snakker om Mulderry og Venables, selvsagt. Ja, for Venables ble jo foretrukket som kaptein i Tottenham, noe som Alan Mulderry da ikke var veldig happy for. Så de var ikke så veldig gode venner. Så ble de jo manager på hvert sitt lag, og Crystal Palace og Brighton kniva litt om opprykk og så videre, i tredje divisjon typisk. Og så var det vel en FA Cup-oppgjør det ble trukket, hvor det første oppgjøret endte uavgjort, og det ble omkamp. Og andre kamp endte uavgjort. Det ble en tredje kamp. Og der begynte munngri da, veldig mellom de, og det var antydninger om det ene og det andre. Og så har det egentlig bare blomstret, og Brighton gikk fra å være Dolphins, som et kallenavn, til å være Seagulls. Rett og slett som provokasjon mot Eagles på Crystal Palace, rett og slett. Så måkene hakker gjerne på ørner. Ja. Og sånn har det fortsatt. Så selv om vi ikke alltid har møttes så mye, så er det veldig harde oppgjør. Og det har jo vært gatekamper før og etter kamp mellom klubbene. Det er jo morsom info. Hvem er det vi skal holde med? Er det Venables eller er det Mulberry? Mulberry som var Brighton manager, og Venables var jo Crystal Palace manager. Okay. Så den lever jo fortsatt i dag, selv om... Det er langt, altså. Typ 80-tallet. Ja, vi snakker før det, og faktisk. Vi snakker 70-tallet, hvor det knivingen begynte som aller mest. Ja. Mm. Og den, altså, de gamle feider, de slipper ikke, i hvert fall ikke med den øya der. Nei. Så jeg var jo blant annet på Bohemen for et par år siden, så en avgjørende kamp for Brighton mot Newcastle, hvor vi egentlig måtte ta poeng for å kunne spille i Premier League neste år. Det var en av de siste kampene. Og der var det tilfelligvis en engelskmann som heia på Crystal Palace, som også var. Og han kom bort til meg og sa at jeg håper virkelig at dere vinner denne kampen her, sånn at vi kan banke dere neste år. For da hadde vi slått Crystal Palace i to kamper den sesongen. Okay, ja, sånn. Ja. Så det var eneste grunn. Heldigvis så har ikke det slått til. Ja, det er godt. Vi får holde det fredelig, men det er lov med rivaleri. Så det er enda en karamell du suger på, da? Det er den Crystal Palace-karamellen? Ja, den er jo litt god, men samtidig for oss i Norge så er det på en måte kanskje ikke så dypt på noe som helst måte. Jeg har en god venn som er Crystal Palace-supporter, og vi er ganske vennlige mot hverandre, og jeg har til og med vært med i medlemsbladet deres for all del, men... Noen ord og uttrykk må det være lov å komme med. Det er lov å hakke litt. Hakke litt, da, er alltid lov. Ja. Men nå holder de seg ganske rolig om dagen, så da går det greit. Flukten flyr ikke høyt. Ikke akkurat om dagen. Nei, ja, da lærte vi noe nytt på tampen her. Du, det har vært veldig hyggelig å ha deg på besøk. Takk for at du vil komme. Ja. Da er det, ja, vi har lært mye. Ja. Ønsker først og fremst Brighton da, fortsatt lykke til i sesongen. Nå slo vi United, det gjorde vondt, så, men det fine er at jeg kan få en sånn som deg på besøk hit og lære mye. Da hjelper det litt. Ja. Takk for i dag. Tusen takk for at jeg fikk komme. Ja.